Jeg lurte alltid etter hvordan folk året seg. Da jeg hører omkring sida, vi tar bruk for mer av kristendom, vi skal få kristendommen innatur. Kristendommen blir så vøykur, det kristne viren, vi skal få ta inna, så skal du skilja at ta og seg sjálvum, ta kulturella her, det bare en frukt av noen øron, noen gibri her. Kristendomur utan sanna kristna trygg og til at folk øya Jesus veruliga, ikke. Altså, det bare ta idra uttrykket av det, ja. Så vi kan ikke bare snakke om å få kristendommen, man hører det sånn til dem som Bretland, her som kristna tryggven som attergingen. Vi skal få krossen inn, kristne virne, kristendommen og bla, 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 bla. Folk sakna fruktene av det. Vi kunne ikke bare få kristendommen inn, kristna kulturen, mentan og de tingene inn at at som jeg sier, det bare at det idra uttrykk av det. Vi skulle, det som vi tar bruk for det, det en avvekking atter til evangeliet, og evangeliet eller vi evangeliene, og evangeliet at prætika folket Jesus. Vi prætika ikke han, vi forteller ikke han, bare det vårt, når vi bjauer folket han. Og her som folk hører han, og takker imot i hånden, og han takker bygg ut ham, her blir det frelst. Her hever du her hever du støynar i Jesu Kristi kyrkju, som vil ha bygd opp til et andlet hus, tja godja bygg vi. Det er nek a bygja, her bygja du Guds rujtja, her kommer kristendommen inn, men man damer slags året kristendommer, tog at det finst ikke i Nødja testamentet. Akkurat som altar og prestor og sakramentet og alt det der, det er religiøs år. Det er ikke sånn år. Sånn kristen år, altså. Nei. Ta ein høyrer gledebådskapen om Jesus. Det gledebådskap Jesu Kristus. Og blir kallar av Guds ande og tykker imot Jesus som sin frelsere. Så blir han frelster, da. Her tykker Guds rujtje bygg. Her bor Gud vid andasøynen og i. Tog menneskene. Og her hever du så alt. Det er enda mal ut i høyla. Det er ikke at få det kulturelle tingene inn atter. Nei, ikke hos seg sjølven. Folk har bruk for Jesus. Jesus. Dette kan halda fast ved det og skilja det. Det er vært sånn tåse om imsastedene til vårt, om at her, det er idra, men nei, jeg sier nei, det vi har ikke bruk for bare tog, vi har bruk for Jesus. Amen.